kanskje det går tilbake til tidsmaskinen til Gauss. Stjernegris er borte. Har de reist fra meg? Du har tatt brummen også. Nei, dette ser ikke lovende ut. Hei, se der! Prøv fastansett den stinkende bøllingen her. Hør etter. Jeg er sendebud fra Farao. Jeg har med to nyheter til dere. En god og en dårlig. Jeg tar den dårlige først. Dere skal øyeblikkelig kutte dette tullet dere driver med her, og sette i gang og grave en kanal tvers igjennom hele Egypt. Og den gravinga, den skal foregå her. Arbeidet vil ta ca. 3000 år. Men så kommer den gode nyheten. Så straks kanalen er gravet ferdig, vil alle slavene her få sin frihet tilbake. Er det noen spørsmål her? Ja, du. Kan vi få gå med en gang vi er ferdige? Ja, ja, men sant. Kom, dere går når vi er ferdige. Kom hit litt. Se her. Her er kartet. Du leder arbeidet. Sett i gang. Lykke til. En kanal skal du grave, faller av, faller av. Den blir lang, den blir bred, og den blir bratt, den blir bratt. Snart blir sand, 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 om til vann, vann, vann. Og når vi er ferdig, kan vi gå herfra, herifra. En kanal skal du grave, faller av, faller av. Den blir lang, den blir bred, og den blir bratt, den blir bratt. Snart blir sand, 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 om til vann, vann, vann. Og når vi er ferdig, kan vi gå herfra, herifra. En kanal skal du grave, faller av, faller av. Den blir lang, den blir bred, og den blir bratt. Kom igjen, gutter. Sett i gang. Ok, gutter. Spenn fast sigarettene og slukk sikkerhetsbeltene. Hvem er nå dette? Er det de tre små griser? Kan det være salgskonsulenter fra Kongsberg Våpenfabrikk? Eller er det simpelthen skuddår? Alt dette og mer til vil du gå glipp av hvis du slår på radio neste uke til samme tid.